Ebbe Streimer leie seg åtta til støvlige og kvarter var spalt av fyrre holdagen. Det var Søren Angel som sette i høtte av innlegg fra Hannes Eliassen til Stora Glede for Heimalia. Håpes var det til å kjøtte etter da Milan Kulic sparska i bolten i nete etter at Ebbe Streimer-vergjeren ikke heier verden av ansen. Og håpet økte løte 17. til andre av fløten fann Rekva Jakobsen, som søgjeng gav balten vujer. Ebbe Streimer rundt jeg svær atter. Her det Hans Paulus Samuelsen som rækert først seg. Og til hotna spørste at han kunne Arnbjørn Hansen skåre, men han ikke nå vækjen. Tre gulkost kom i dissenen, og her det Eila Bø som vil refs over fyrir og hardlitt spill. Ebbe Streimer truste nek ved 17. holdage, men Trøndur Vatnamer var håpi en gau mever. Og da han ikke bjergei, så var det først seg som var fyr. Håpi hei og isni omkran gau en chans vi 17. holdage, og et kontralopp var omadjeva mal, men Olavur i Olavstove ikkje nev neighbor. Atur Ebbe Streimer og atur Trøndur Vatnamer fyrir skotrøyndene tja ungarska aleibarnon solgt. Og medan Ebbe Streimer ikkje dutti at omseta chanser til mal, så dutti håpi vel a drutja tøyina. Vi ledde myndene tala for seg og kunne stedfeste at tøyen rann fra Ebbe Streimer, som altså tappte 2-8 for HP av Strømnesen.